Hei, og velkommen til Oslo Tour Stovner 2017, dag 2, her på vakre Stovner Disc Golf Park. Mitt navn Jørn Idar, og ved min side sitter... Fredrik Rønsjø. Og vi tilbake med et meget bra lead card her på andre dagen. Vi har jo stor, flott besøk fra Uniten. Så etter første runde så har vi Philo Brathwaite I ledelsen. Blitt tett fulgt av Nikko Locastro, Espen, Møkkelgjerd og Gregg Barsby. Ingen overraskelse at det disse gutta på topp egentlig. Ser ut som de har levert solid spill hele veien. Og jeg gleder meg til å se, for jeg spilte jo et annet kort, så jeg har ikke sett de gutta spille enda. Nei. Og det jo en litt annerledes layout her til Oslo Tour. Så det vi spiller her gul sløyfe. Vi begynner dagen med det, og det består av en del hull her ute på kjente Stovner Disc Golf Park, og litt inne I Forsheim Disc Golf Park også. Så det her det hull 1 på gul sløyfe, 113 meter. OB på høyre. Ganske enkelt hull I teorien. Men det mye som kan gå gærent, særlig hvis det mye vind, særlig motvind. Da var det vel ganske grei forhold ut av jeg spiller. Mm. Litt overrasket over at Fara går såpass kort, og Nikko det samme her. Han hadde en veldig fin turnover med en overstabil enn I går I hvert fall. Man trenger litt lokalkjennskap for å treffe ruta. Tipper Espen viser oss her en av variantene hvor man går litt bredt og fader inn under trærne og ligger opp under kurven. Hvis du skal kaste sånn som Nikko og Fara gjorde, så må du gjerne få noe som flipper opp og går litt høyere, og som går ned mellom trærne der. Ja, og det man ikke, eller, så man ikke får et ordentlig innblikk I fra videoen her, hvor mye de kablene og stolpene egentlig kommer I spill hvis man skal kjøre det som Espen gjorde der for et par kast siden. Man må liksom tenke litt på innspill her, om man skal gå for den. Det trengte ikke farlig å tenke på, men her det kjempe som gærent. Man ser gjerne rollaways, og det OB på nedsida. Så gutta her selvfølgelig god til å putte og gå for den. Ja. Ja, det var en meget solid putte fra godeste... Nå stod det helt stille. Philo Brathwaite. Ja. Mens Gregg derimot går litt høyt. Og må stille seg inn I løpet av runden. Gregg har jo hatt en fantastisk avslutning av sesongen sin. Der han gikk rett fra Oslo Tour, en liten tur via Sandnes og til andreplass I European Open. Og har siden da vært knallsterk, så han har hatt en veldig god sesong. Det vi ser her 15-metersputten fra Philo med en classic av Jørn. Fin ned, og drar fra Nikko da med to kast, men det 26 hull som skal kastes, og jeg kan bare si det blir bare vanskelig og vanskelig jo lenger vi kommer inn I front 13 her. Hull 2, 119 meter, par 3. En overraskende tricky doblemann da. Den må fade inn mot kurv, og helst ligge så nærme som mulig for å få en enklest mulig putt. Ikke så overraskende hvis du spør meg. Det kanskje en 5-6 meter klaring der, og det ofte motvind, og du må hive rett fram. Og du vil jo gjerne prøve å komme deg opp til kurven, og det langt, så du må liksom veksle mellom kontrollert kraft og power for å komme deg fram. Mm. Legg en 13-14 meter fra Philo. Espen, misser mandoen. Uvanlig at man gjør det. Man kaster gjerne litt ut på høyre der, med mindre man slipper tidlig. Mm. Oi, litt sent slipp der fra Nikko. Da har du en dropzone som midt mellom mandoen, og det burde være en enkel up and down bogey-redning derifra. Og ja, Gregg treffer så mye av treet som mulig å treffe uten å stoppe og gå helt bak. Det som han sneker seg rundt på rett side I hvert fall. Mm. Se. Når man så på dropzonen, så vil man bare... Det så ekkelt å putte på en sånn opphøyd kurv, så får komme seg så nærmest som mulig. Den står også veldig eksponert for vind, og man går gjerne litt sånn bredt ut og fader inn. Helst treffer den lille burgunderrøde stativet. Kloakrøde der, ja.
Så en veldig bra fra Nikko. Ganske tricky. Du må ha en ganske overstabil disk her for å gå under trærne og bra med power, og det løser Gregg veldig bra der. Gregg ganske lav, så han har jo litt sånn fordel under de greinene der. Ja, jeg kjenner meg igjen i den. Så, Philo, vil du ha den litt lengre opp? Ja, han traff jo den forrige putten fra 13-14 meter, så kjempeskuffet over seg selv selvfølgelig. Mm. Han vet at disse gutta er blant de beste man kan spille mot, så han må levere hvis han skal dra i land seieren. Mm. Ja, hver putt gjelder. Philo gikk jo en fantastisk første runde med bare én bogey på alle 26 hullene, og det kan jeg si, det var ingen som var i nærheten av matchet. Og bare en gang var han innenfor 30 sekunders reglene, eller? Jeg tror vi kan si det var to, faktisk. Det vi ser Gregg levere den perfekt inn. Og går mot hull 3. En 129 meter par 3. Og det jeg vil si det tricky her, det å tørre å gå langt nok til høyre, få en fade ned mot kurv, for det går fort langt forbi hvis man først går forbi på den kurven her. Et ideelt kast er som kanskje en liten hyzer flip som går rett fram, og så får den sånn sen turn mot høyre, og så bare fader den langs med bakken og skipper ned mot kurven. Men det er et veldig teknisk kast, og det er nedover bakke, og kaster du for høyt, så risikerer du at den går OB ned på asfalten til venstre. Veldig bredt fra Philo mens den får godskip her. Kaster jo veldig langt Philo, og da er det ikke noe problem å gå opp til høyre hvis man har en rask disk som fader på slutten. Her ser ideelt ut fra Gregg. Den har nok punch fremover, og litt kort, men var helt på linja der. Begge gutta får en liten testeputt, men at finner for det. Det gjør Espen sin putt blir litt lengre. Han er nok ikke fornøyd med å treffe det treet her, men ja, de setter seg litt i huet av og til, de greinene. Mm. Og kastet her ser også bra ut, men den kommer ganske kjapt inn. Og, ja, da, ikke noe problem, ligger på 6 meter, og det der gjør Nikko veldig bra. Jeg har sett han studerte litt teknikkene hans nå i de senere månedene, og han kjører ofte noe som er veldig overstabilt, og så kjører han en S-kurve, tvingen rundt, så han kan det der, og en fin andre drive fra Espen. Ja, det er ikke noe lett å komme seg ned til kurven der, Fleire. Det er nesten like langt, og du er på gresset, og du er litt mer presset også, for du vil jo gjerne komme inn til par, i hvert fall når du har hatt et dårlig første kast. Mm. Og Philo viser jo det at han foretrekker jo tydeligvis å putte den nedover bakken, da. Og setter den utenfor sirkelen, og Gregg svarer med en birdie. Ikke en stor putt fra Nikko. Det som er fint å se gutta spille her, de viser mye følelser og emosjoner når de er skuffet over seg selv. Og det er forståelig på det nivået de spiller også. Mm. Men ja, dagen før så prøvde Nikko å lære meg å putte, da, så det står ikke i stil til hva jeg lærte under den putteklinikken i hvert fall. Han vanligvis så setter han de fra 6 meter. Ja. Ja, han er jo, når han er på, så er det få som gjør det så bra som Nikko. Så kanskje jeg må skaffe meg en ny lager. Ja. Etter den der. Dårlig referanse. Ja. Så hull 4. Drøye 96 meter. OB høyre. Kurven ligger ganske kjedelig til i en skråplan. Her vil vi nok se en turnover, lett turnover for de fleste, med en midrange. Ja, den ideelle driveren, det er mange som kaster fairway driver også, for å få den lille faden inn i bakken. Midvention må du gå bredt ut, men Philo er jo ekspert på å kaste rocker selvfølgelig, om det her er en rock da. Det er det nesten uten tvil. Og det er også ganske tricky her, for at hvis man kommer inn til kurv med for mye høyde, så henger de ganske lavt i grenene, og tvinger nesten frem en roll uansett hva man gjør. Faren med å gå litt overstabilt er hvis man ikke får lagt den godt over eller får noen særlig turn, så fader du opp til venstre siden, og da er det de lave bladene da, som vi ødelegger litt for putten. Her velger Espen det som du sier, en midrange, så ut som det var... Nei, unnskyld, en fairway drive, det var så ut som det var midgar. Ja. Og her er det vi snakker om i sted med Nikko, som tar noe veldig overstabilt og tvinger det over. Går litt langt. Og går out of bounce det, rett og slett.
Så det er ganske tricky putt da, hvis du kommer på årssiden her, for da kan du rulle. Og Gregg, han har jo en ganske markant heiserputt. Heiserflottputt som han sender. Nå tatt i takk til bogeyen, og det er ikke noe lett comeback der nede. Det er noe å tenke på putten sin, men man går jo for den hvis man er god på putt, selvfølgelig. Da er litt uheldig når han ruller. Philo har noen fluer i ansiktet. Ja. Philo-flua slår til. Men legger seg opp i høy gresset. Espen også er begge dit. De burde vanligvis være ganske trygge på en, ja, det er vel en 8-9, kanskje 10 meter i det treet, tror jeg. Ja, ja, det var en total airball fra Espen, og det kan nesten være like redd. Treffet du kurvkanten her, så lover vi en høy prosentsjanse på det hullet her. Ja, heller bomme på kurven enn å treffe noe hvis man først skal bomme. Helt enig. Vi ser en veldig bra par-save fra Nikko, som putter med dagger som han fikk fra Guru Discoff han var. Er man god til å putte, så putter man bra med det meste. Dagger er en veldig bra putter til å putte med også. Helt, ja, det. Ikke så ulikt Wizards, men litt annerledes vil jeg si. Mm. Hull 5, par 4, 203 meter. Dette er et vanskelig hull. Det er faktisk litt overraskende å se at på den dagen her så kaster man den nesten et halvt kast bedre gjennomsnittlig i hele feltet. Så trippel Mando under brua mellom de to pilarene, og så er det OB på gangvei høyre og på veien helt til venstre. Da vil du ta Morten Falkbytta, går rett på og får en liten S-kurve, og det er helt perfekt. Det er så godt man kan gjøre det nesten. Ja. Eneste man kan gjøre for å komme litt lengre er den roller, og den får vi nok se Espen kjøre her. Det går veldig lavt, men noe veldig, da kommer jeg ut bredt, så så det som den gikk på baksiden av mannen. Det er litt... Her den så jeg, og det er det lengste driven på det hullet her, som jeg har sett noen gang. Som du har sett, ja. Som jeg har sett, ja. Jeg pleier å ligge litt lenger frem der, men på de gode, gode drivene. Fun fact, så er det faktisk to igler på dette hullet som jeg vet om i historien. Håkon Kveseth og Fredrik Runsjø. Da pleier man å legge seg der borte og så kaste den inn på andre kastet. Jeg lukter litt Jeremy Calling-skritt her, så vi tar det tilbake til spillet i det vi ser Espen fra en ganske tricky droppzone egentlig, når man har... Oi, for han treffer... Traff han den der telefonlinjen, eller hva det er for noe som henger over? Hvis han gjorde det, var han i så fall veldig uheldig, for den er nesten umulig å treffe. Ja, du ser den der, men du tenker jo aldri på den helt du treffer den. Jeg tror han traff den, altså. Ja, det så ut som kastet hans hadde nådd frem hvis den ikke hadde blitt hindret litt på veien. Han, Espen, har jo absolutt mulighet til å parkere den fra droppzonen. Men du må kaste veldig langt og... Veldig rett. Og veldig rett, ja. Og Philo flørte med OB bak der, men holder seg på green. Det er gøy å se hvordan gutta angriper hullet. De aller fleste går enten en roller, da, som sagt, eller en... S-kurve, men jeg har også sett en del forehand, men gutta her velger å komme så langt som mulig, og da forehandkastet vil jo bli litt kortere. Parkert fra Nikko. Ja, og Espen må bare legge seg opp. Det er et sånn kul OB-felt der, men ikke det... Ja, da må man liksom vurdere litt hvor langt man kan kaste, da. Solid igjen fra Philo. Gregg setter den uten noe problem. Med den nye favorittskjorta si, Walk the Talk. Gregg er jo en av de mest fargerike spillerne som er. Og jeg kan trygt anbefale å se Disc Golf Pro Tour Championship. Siste dagen der er han i lead card. Og da, ja, det, han har humør i spillet sitt, og det ser man virkelig der. En ringrev har vært aktiv på tour i 12 år. Ja, så det er ikke mange som kan matche det samme. Må bli lei snart. Ja, var aldri lei av disco. Ja. Vi ser Philo starte veldig bra. To par og to birdies i det vi går inn i et
turneringshull, 87 meter, dobbeltmann mellom de to trærne her. Så skal man, skal man fram, skal man ha en forehand som skipper inn, eller en anheiser, høy anheiser går, går også, men det er nok best med forehand her når man ser til og med Philo. Drar fram en forehand som han kaster vel nesten ikke forehand i helt tatt. Nei, det er veldig sjelden i hvert fall. Det var ganske ideelt forehand-hull. Du vil opp og du vil ha en skarp fade. Nikko går roller, som også kan være en god løsning på gress her i hvert fall. Den må ha kommet nok litt bredt, men man ser vel kurven. De aller fleste sto og varme opp dette hullet, for det er ikke et hull de folk har spilt før. Så det var fullt av folk som skulle kaste dette hullet på morgenkvisten begge dagene. Inkludert undertøyene, faktisk. Og det som gjør det hullet her virkelig tricky, det er det faktumet at det er en veldig beskyttet kurv med trær rundt det hele. Så selv om Gregg der la seg på 7 meter, så har han en god straddle ut han må ta før han har et rent innblikk i kurven. Du ser jo også greinene som henger her, og trærne som er rundt kurven, og da blir man sint selvfølgelig når man bommer, men det er normalt. Ikke en gæren run, men ja. Mulig de blir litt forstyrret av kameramannen bak der. Kommer det, Espen? Det er veldig tydelig når alle bommer. Gutta her er vant til å bli filmet av gjennom sesongene. Jeg vil se Gregg plukke opp en av de ganske få bølgene faktisk på hullet her. Mye par, men sjelden birdie, ja. Philo følte nok at han kastet bort et kast der. Jeg er vant til å bli filmet, men det er første gang gutta har blitt filmet av Simon Disc Golf. Ja. Ganske prestisjefylt. En av de største ledende disc golf-produsenter av videoer da, i Norge. Ja, så, jeg vil faktisk tørre å påstå i verden også. Han leverer jo i 4K-kvalitet, og det er vel bare, sånn som jeg ser det, en to produksjonsteam som gjør det bedre enn en Simon. Det skal vi sette pris på. Vi har gått inn på patreon.com for eksempel, /smdiscgolf, og bidra med en liten slant. Snakker om slanter, noe man tydeligvis kunne få billig av de fleste spillerne i denne turneringen her, det var det hullet her, som er uten tvil det vanskeligste i hele Oslo Tour. Lurer på hvorfor det? Ja, for det er jo en veldig markant fairway. Men det er trær overalt. Litt statistikk fra det her. Det er kun 6 birdie gjennom hele turneringen. Det er 28 par og 129 bogey eller verre. Så mye kast på dag 2 i det hullet her. Så. Men det er fullt mulig å birdie, ja. Er egentlig alt, fordi du må først treffe den vanvittige smale gapen der oppe. Og hvis du treffer noe, så er du i ingenmannsland med fengsel overalt. Veldig overrasket å se Gregg gå en forehand der, for du vil ikke fade inn til høyre. Det kastet her fra Philo, det er en ideal drive, tør jeg å påstå. Man ser for meg at Gregg kanskje er litt mer treffsikker med forehanden. Hvis han får den til å turn over, så ligger han jo bra der nede. Men det skal ikke mye til å havne i ulykka her. Philo også. Den ser bra ut hvis den ikke tokker noe. Ja, det er Nikko som tar den overstabilt. Litt anheis, og så treffer bra. Men poenget er at du driver som ser helt perfekt ut, kan også havne i trøbbel langt der nede, og det er ikke noe åpenbar åpenbar birdie, selv om du kaster 110 meter gjennom skogen her. Nei, og egentlig så vil man, det holder å kaste 75-80 meter for å få den forehand fairwayen til venstre. Mm. Ikke den som vi får se fra Gregg her, for den har ikke jeg sett før. Ja, så er det en backhand også hvis man kaster 90 meter. Ja, det er faktisk den. Kjører Nikko en anheiser på
Og ligger ikke langt fra kurv. Faktisk outdrive i kurven, det litt imponerende med såpass lavt tak. Det det som ofte skjer med Espen. Det ikke lett å se den åpenbare ruter her, men det et veldig gøy hull å spille. Yndlingshullet mitt på forskjermen. Helt enig. Kanskje signaturhullet, det klart, det mye buskas og ting her, men det er litt av det som gøy med hullet, skjermen. Et veldig bra sted å slå inn disker også. Helt klart. Rutinemessig, det må jeg si, det er en fantastisk save fra Gregg, som nå ligger han til en enkel par. Og den der bakruta han tok der, det tror jeg bare... Jeg tror det bare de med over 1000 rating som kan se. Ja, helt klart. Kurven står veldig høyt på knausen her også, og det ikke mye plass rundt på greenen. Det steiner og bakke, og du ser hvor bratt det. Så ja, fantastisk solid, bra kul. Solid birdie fra Nikko, som faktisk har... Da har to birdie av to mulige, og det er knallsterkt. Ja, på tull som det her, det veldig imponerende. Blir inspirert av å se på de beste. Boge heller ikke å deppe over, selv om man gjerne vil ha paret hvis man ikke får birdie. Så ser du oppskriften, en birdie og en boge. Gjør at Nikko henter inn et kast på Philo, og tar også et kast på Gregg. På hull 8, 90 meter. Her vil vi nok se gutta gjøre det samme vi så dem på dag 1. Kast noe som fader inn til venstre for kuven, og så en litt hard putt opp. Selvfølgelig, midrange putter rett frem med det vakreste, men har nok litt høyere prosent sjanse for å treffe tre, for å si det sånn. Får den ruta er også veldig bra. Du får en, hvis du får den til å turne litt etter 50 meter, og så fade inn mot kurven, sånn som Gregg gjør. Det er helt rutinemessig for Gregg. Det er vakkert. Men det er et veldig bra å stå treden på det hullet her også. Kaste midranger oppover, forsøke å få det til å lande opp på platået der. Og helst ikke treffe noen trær, for det er litt tricky. Det er mye trær på dette hullet også, heldigvis litt kortere enn det forrige. Går man tidlig, så havner man fort i trøbbel også, for det er ikke helt rettelagt for i røffen her til å kaste seg ut. Nei, og når man havner der som det så ut som Espen var på vei i hvert fall, så trenger man ofte litt mer kreativitet for å komme opp. Han kom seg godt stykke, faktisk, så det ser ut som han løste det ganske bra. Tung putte høyt opp der. Egentlig ikke så, selv med den grenen borte, så tror jeg ikke jeg har hatt stor sjanse for å sette den, altså. Hardt og konsist av Nikko for par. Ja, ja. Stemmer. Espen for par, og det er vel bare Gregg som ligger til en... Ligger til en birdie, ja. Nærmest alle. Ja, men det er godt hentet inn da, til tross for en god del trærbindelsen der. Sannsynligvis en av iglene hans, som han elsker å kaste for den. Perfekt diskvalg på det hullet her, vil jeg si. Bildene taler for seg selv. Ja. Går inn i hull 9. 90 meter, det som er tricky her er jo at det er i hvert fall 10, kanskje 12 meter høydeforskjell. Vi vil nok se gutta da dra fram noe med speed, legge den på en flexlinje og fede inn mot kurv igjen. Her er man egentlig fornøyd så lenge man kommer godt opp mot green, men også her ganske få birdie. Ja. De få birdiene som man får her er ofte en høy anise-linje som fader inn mot kurven midt i, eller at man har sett at folk har parkert det med forehand, men det skal mye til å gå på rett frem, og så på utsiden og så inn igjen. Så det er et bra hull for Nikko hvis han ikke treffer det treet i midten der. Du må en halv meter til venstre, så hadde den vært helt oppe ved kurven. Så akkurat den anise-linjen man vil ha da. Falt, Philo, sånn.
Ja, så ble han så sjokkert over kastet sitt at han la seg ned for å slappe av litt. Espen. Det tydeligvis et ønske om å gå på den luka der. Jeg kan si det fullt mulig å komme gjennom der. Jeg tror faktisk jeg kommer oftere gjennom der sånn enn jeg gjør andre luka. Ja, Espen blir kreativ om å kaste en, ja, en høy anhøys forehand. Nesten en tomahawk. Og Philo lurer kameramannen her. Første kast, ja. Oppfordrer helt klart folk til å spille på baner som det her, for man får virkelig lært seg triks og tips for å løse, for å scramble. Det er utrolig bra trening å spille sånne baner som det her. Mm. Ikke bry deg om å ikke få par birdies på alt, bare gå og kos deg i skogen. Det er min oppfordring i hvert fall. Jeg er helt enig om det. Det gir også en god del nye utfordringer hvis man vil putetrene inn i et sted som det her. Ja, man kan opp på bakken, ned på bakken, det er litt glatt og høyd, og mulighet for noen spektakulære putter også, hvis man går litt langt unna og gjør som Gregg der. Altså. En forehand anheiser innspill rett i kurven fra Gregg, og det, jeg synes det er gøy å se proffene løpe på banen som vi spiller på av glede. Det, ja, det er gøy. Det er bra. Veldig inspirerende. Her får vi det fra motsatt hold. Rundt hele, og det er midt i, ser det ut til. Ja, det var ikke noe tvil igjen. Presist og stilig spill av Gregg. Og det, som sagt, det er ikke mange birdier man ser på det hullet her, så det er kult å se. Hull 10, par 3. Ja, det er vel en drøye 60 meter. Ganske enkelt kast i teorien. Det er liksom kort puttekast, eller midrange-kast, kanskje det, for gutta her. Hvor du må navigere deg på høyre siden av fairway, rundt noen trær, og prøve å skippe opp på berget her, da, på steinen. Det er litt sånn tricky med... Det går langt ned bak der, men du kommer stort sett ikke så langt, hvis ikke du er veldig uheldig. Vi vil nok se den ruta her alle sammen. Og så er det litt med litt forskjellig resultat, tipper jeg. For det er litt sånn, det føles litt som bingo om du treffer på riktig sted på den steden og hopper opp. Men det er det som er gøy også, synes jeg. En veldig hyggelig kick der for Nikko. Ja. Vi ser jo både Nikko og Philo også dra fram Thor. Samme gjør Espen. Ingen er litt overrasket at ingen ligger i hvert fall på greenen. De to første gikk litt kort, og de to andre litt ut til høyre. Espen splittet der to bjørkene ganske, ganske kontant. Her gjelder det jo for Philo bare å skli opp og ikke gå, få den for høyt, at den svever forbi. Mm. Det er ikke mulig å sette den her, da, for så vidt. Nå skjer det. Du er helt rett i, Fredrik. Ja. Det er jo en putt, ja, en sånn type kast som Nikko er veldig god på. Det går for så vidt, men er litt mer uheldig med... Får en ny mulighet, litt nærmere. Ja. Møter frem. Det er en veldig fin utsikt over, er det Haugenstua bak der? Ja, Haugenstua, forutsett. Det er deilig å komme seg opp hit. Kommer man hit i runden, ta seg en kopp kaffe, termos, sitt underlag, og kikke utover god gamle Østerakevei. Det er overraskende idyllisk til å se på en av de mest trafikerte veiene i Norge. Ja, her er det jo... Ja, det er jo litt sånn... Kan putte og kose seg og høre på ekkoene. Det er forskjellen på sitt beste. Høydepunktet av turen er nesten, vil jeg si. Mm. Jeg vil si denne tresplittingen fra Espen. Det er fra to trær, eller hva er det? Nei, jo, det var to, ja. Lykke på. Double tap. Så Gregg da med en faktisk... ukarakteristisk mye putting for en dobbelt bogey. Dette er jo da hull 11. Det er det originale hull 1 på forsøk med Disc Golf Park. Det ligger også på 80 meter. Og det er om jeg er å komme over den steinen som du ser rett i bildet her sånn, havner du på den, så er sannsynligheten for en skip eller roll ut til høyre veldig stor, når man først har gitt å komme seg gjennom den tighte gapen ut av tippen. Triks på det hullet her er å ikke treffe noen av de første trærne. Du ser den opptingen på 2 meter der. Den er ideelt å treffe. Og få den til å gå opp på berget der.
Og der ser vi det jeg snakket litt om. Triller da til høyre, og der det ganske så tett. Mitt hottetips egentlig å kaste midrange litt heiser, sånn som Philo. Et halv meter høyre, så du kommer på oversiden av kurven, og da får du gjerne litt noen rull ned mot kurven. Mm. Det ikke noe farlig å gå for høyt, for da kommer du gjerne et godt stykke opp også. Espen har riktig høyde, men jeg traff ikke den lille åpningen da, dessverre. En stygg rollaway også. Du vil gjerne få denne unnagjort på runden din, for det er ubehagelig hull å starte på vanneforskjermer, og et ubehagelig hull å komme til hvis man ikke treffer i midten. Mm. Du ser på kanten her, det er mye å streve med. Og nå kunne jeg være litt overrasket over valget til Gregg, men det kan jo tyde på at han stoler mer på forehand sin enn backhand sin i dag. Kan være litt lettere av og til å bare en liten sånn touch med håndleddet for å vippe den opp og få den til å fade inn, men så var jeg ikke line. Nei, men jeg er jo så mye forehand-innspill i skogen, synes det ofte er litt mer presist på de, hvis man må navigere gjennom trærne da. Da får man ikke den store bevegelsen som man ofte har av backhanden fast. Og to fantastiske putte her, først av Philo og så av Nikko. Og jeg har sett putteoppvarmingen til Nikko akkurat på den line der, og det varte vel i halvannet minutt, men det var jo verdt til slutt da. Det er veldig bra hull å få birdie på. Det er mange bogeys på det hele der. Ja, dobbel bogey fra Espen. Som dermed kaster seg litt ut av teten med det. Det ligger nå 12 bak Philo, og da skal ekstremt mye til for at han greier å hente igjen for en seier. Har dessverre ikke hatt den starten han hoppet på. Håper at han får litt mer storspill på andre del av runden. Nå er det to hull igjen. To hull igjen på den gule sløyfa, og det er hull 3. Unnskyld, det er hull 12, par 3, 95 meter. Forehand rett over det ene buskene her og fade inn til høyre. Eller også en anheiser eller late turn funker også. En slitt midrange for eksempel for gutta her. Han ser for meg at Philo kanskje tar en av rockene sine og heiserflipper dem. Mens Nikko går en overstabil forehand, som ofte er veldig effektivt her. For du trenger den, med mindre du går litt bredt. Ja, veldig hissig der ute av T-pad, og gikk nok litt langt. Ja, her ser vi den fine, floaty midrange-kastet til Philo. Går litt, får litt fade på slutten. Får ikke den skarpe svingen som man egentlig får med forehand-kastet. Veldig sånn ideelt hull for Gregg, tenker jeg, hvis han ikke treffer den greina der borte. Ser ut som han på rett inn mot green og legger seg på 4 meter. Det er vakkert å se på. Ja, veldig sånn teknisk utfordrende hull, og det er ikke noen bra hull å trene på, for det er vanskelig å finne igjen diskene hvis du hiver over 2. Det er helt sant. Espen der slipper den i alt for mye high, så er nødt til å gå en liten teknisk kast der. Du ser det her nede hvor Philo står også. Det er ikke langt ned til det er et stup på 20 meter ned mot boligfeltet, så du kan fort bli veldig utfordrende å komme seg opp til kurven, hvis man er litt uheldig. Gutta heldigvis ikke gjør det. Dette i stedet for. For en birdie. Det er jo utrolig presist når de gutta er på putten. Det er noe som er, kanskje skiller de aller beste fra de nest beste, at de er stort sett alltid midt på kurv, og hvis ikke så har de en enkel retur for comeback da. Det er pent også fra Gregg. Ja, det var en lille juletre der, men spilte ikke så stor rolle. Nå burde du kanskje pynte det til jul når vi går noen julerunder her, men det får vi snakke om siden. Det er litt koselig. Det er en god plan. Tap out for gutta, som ikke er parkert. Nå ser vi hodet til Nikko spretter opp, og lander nydelig. De gutta her var jo her på High Energy Tour. Var over en uke i Norge. Men med den hårbanken som de gutta presenterer her, så er det vel Hair Everywhere Tour. skal man nesten tro. Siste hullet på den gule sløyfa er hull 13. 75 meter. Nedover, kurven står på en
Ja, den står rett ved en kropp nedebakke, så man har ikke lyst til å gå for langt ned. Putte eller midrange på en liten flexlinje. Det er vel det de fleste av de gutta her vil gjøre. Alternativt noe som er rett frem, men da blir luket ganske mye mindre plutselig. Ser ut som en tor fra Nikko. Ikke et dumt valg. Her har jeg stort sett valgt en veldig overstabil gator eller harp på en anise flex-rute. Men sist har jeg begynt med litt mer sånn neutrale puttere og prøve å få den liksom flatt. Og bare liksom lande pent ned ved kurven. Ja, helt perfekt fra Nikko. Dessverre ikke det samme fra Gregg, som velger noe som er litt for stabilt. Og nok en tor fra Philo her. Ser veldig fin ut om han ruller ned, skipper ned til kurven der. Ja, godt innenfor sirkelen, men en liten testeputt selvfølgelig. Det er jo, du ser jo ned mot løvene nesten i den nedoverbakken der. Det er veldig utfordrende kurvplassering, og veldig kul tull å kaste også. Kaste nedover og rundt trær og inn igjen, og ja, det er veldig moro. Det er vel, for en amatør som meg i hvert fall, så er det en av de mest spektakulære linjene å treffe, å få den her deilige S-kurven og se en flytt inn mot kurv. Jeg gjør ikke det så ofte, men det er det når jeg først treffer. Og vi ser Espen igjen ute av fairway. Bra run, men må nøye seg med par. Han har ikke hatt en veldig bra start på siste dagen her, dessverre. Philo upåvirket av dødens skap under kurven. Gregg også, kjempefin putt for par, og Espen legger seg opp for par her. Ja. Så får vi en tap-in fra Nikko, spoiler alert. Ja. Det er bra å si etter at du har spoilet. Så, men det er to veldig solide birdie og en bra par-save av Gregg. Og egentlig av Espen også. Fin avslutning på runden av Locastro der. Så Philo og Nikko har dermed dratt fra resten på minus 14, og det er det siste vi ser fra front 13 her på Oslo Tour Stovner 2017. Takk til Fredrik som medkommentator, ikke minst takk til Simen og Magnus for fantastisk dekning nok en gang. Sjekk ut Patreon, og ja, før du aner ordene, så er vi tilbake med back 13. Vi ses. Vi ses da.